fornybar energistudie går ut på at du lærer om ulike energisystemer, som alt fra vind, vann, sol, klassiske fornybare energikildene. Det er fremtidsrettet. Vi lærer om teknologi som bare kommer i større skala, og som er under utvikling for å bli bedre. Vi er avhengig av fornybar energi, fordi det er ikke bærekraftig å holde på med fossil brensel for evig. Vi er nødt til å finne nye energikilder, og så er vi nødt til å finne nye gode måter å benytte disse energikildene på, og gjøre det så effektivt som mulig. Benytte oss av vind, sol og vann, som alltid er der. Det som fikk meg til å velge UiA var fordi jeg hadde hørt bare positive ting om studentmiljøet her, og det stemmer. Grimstad er en ganske liten by, så det er ganske lett å bli kjent med folk, og man møter egentlig hele tiden kjente fjes i kantinen eller på butikken og på treningssenteret, så det er veldig sosialt. Det som er spennende med fornybar energi er at man er med å løse problemer som man kanskje ikke enda ser i samfunnet, og det er fordi nå er vi i en periode der man krever en overgang i elektrifiseringen fra fossile brensler til mer fornybare energikilder. Man får en veldig god breddekompetanse fordi det er så mange ulike fag, og det åpner opp for veldig mange ulike videreutdanninger og jobber. Så jeg får med at jeg kan være en rådgivende ingeniør som løser problemer for kunder.